nod. En. To. Kjøs. Og da var flaggene nede, og Ramlos antaksløp kan bare begynne. Nummer 1, Fairtales Svarte Under og Emla Weberg er i tet. Anneli vant jo tidligere i dag, kan det bli Emla nå. Har en par lengder med skimmelen Fairtales Svarte Under. En annen skimmel er godt i gang. Remi Alstads nummer 2, Angel Freedom, kommet veldig fint i gang. Og nå kan det jo da... Kanskje kjøre i følge og nekte de andre å ta innpå. Vi får se. Fire Veslas Lyne McQueen har kommet strålende i gang for Nora Sandersen og er på tredje. Ikke langt bak der kommer Mathilde Aas med Dalsgaards Lafayette og jages av 5 Pippi Olympia, Sander Olstad og nummer 6 Shady Acres Silver Galaxy med Eli Melby Eitu. Sju Storm, Silja Buhagen forbi her nå, og så kommer det en trio, samlet flokk. Det er 8 Eirin med Agnes Flokkmann, det er nummer 9 Grytas Leopold Thea Marie Stranden, og nummer 10 Wislaug Petter med Hanna Sofie Strand. Kun 1100 meters distanse betyr at de er på vei ut på den siste bortre langsiden, de to der fremme nå, og det er fortsatt nummer 1 Fairtales Svarte Under som har holdt sitt overtak og har omtrent samme avstand nå ned til 2 Angel Freedom. Bakfra jager da nummer 4 Veslas Lyne McQueen som har kommet ganske bra opp. Lengre bak så forsøker de nå. Spørsmålet er om hvor mye de kan hente inn. 8 Eirin Ulrikke der. Det er 5 Pippi Olympia som er med på en fjerdeplass her for Sander Olstad. Og så er det luke da ned til de andre. Nedover den bortre langsiden. Det er fortsatt de der fremme som har vært der hele tiden. En Fairtales Svarte Under som er på vei inn. 3.34, da kan det være mer å gå på for Fairtales Svarte Under som står med en tid på 3.27 fra før. Og 2 Angel Freedom er jo svært spennende den også. Kommer nesten opp i rygg nå. Hva kan de gjøre, de som kommer bak da? 4 Veslas Lyne McQueen er med. 5 Pippi Olympia er med. Og det er vel da først og fremst disse fire det skal handle om, selv om de begynner å komme i større fart, de som nærmer seg bak også nå på femte og sjette. Vi skal ta dem imot når de kommer her etter hvert rundt svingen. Der hadde vi... Shady Acres Silver Galaxy. Men nå er de på vei ut mot oppløpet. Fairtales Svarte Under, Emla Weberg leder fortsatt, men Remi Alstad han gir seg ikke med nummer 2 Angel Freedom, prøver å komme tilbake. Nummer 4 Veslas Lyne McQueen og 5 Pippi Olympia kommer bakfra. Men det er igjen Fairtales Svarte Under som her kommer ned oppløpet foran Angel Freedom. Har fortsatt en luke her, Emla Weberg med nummer 1, Fairtales Svarte Under. Leder med 10, leder med 15 meter ned til 2 Angels Freedom og nummer 5 Pippi Olympia. Deretter 4 Lyne Veslas Lyne McQueen. Det gjenstår omlag, ja, drøye 100 meter. En Fairtales Svarte Under fortsatt i tet. Har en 15-20 meter ned til nummer 2. Angel Freedom, 4 Veslas Lyne McQueen og 5 Pippi Olympia. Det ser ut som hun skal gjøre som sin søster. Nummer 1 Fairtales Svarte Under og Emla Weberg. Da kommer 2 Angel Freedom med et siste angrep. Men dette går veien ned for Emla som leder fra start til mål. Nummer 1 Fairtales Svarte Under går til topps i Ramlos antaksløp. Der, det var også en sterk avslutning av Wislaug Petter. 7 Storm kommer i mål sammen med 9 Grytas Leopold. Og ikke langt bak så kommer også Eirin. Og en bra avslutning av 6 Shady Acres Silver Galaxy. Og rett bak så kommer også Dalsgaards Lafayette som gjorde et veldig bra ponyløp på Jarlsberg for en tid tilbake. Følger ikke helt opp i dag, men vi vet at Dalsgaards Lafayette kan. Og dyktige Mathilde Aas er på vei inn til mål. Da har vi alle i mål.
Fairy Tales, svarte under. Det var en god vinner. Ja, og Emla, hun har fått sine premier allerede, hun. Gratulerer. Tusen takk. Er du glad nå? Ja. Du kjører jo godt. Tusen takk. Og så er det jo slik at du har en søster som også vant i dag. Da kunne ikke du være noe dårligere. Nei. Du, når du satt i tet i dag, Emla, hva tenkte du da? Var du redd for at de kunne komme bakfra og slå deg på oppløpet? Eller var du ganske sikker på å vinne i dag? Jeg trodde de skulle ta meg igjen. Gjorde du det? Ja. Og de klarte ikke det. Selv de prøvde jo så godt de kunne. De var gode de andre også, men du var bare best i dag. Tusen takk. Du, hva kan du fortelle for noe godt om Fairy Tales svarte under? Hva er det som er så spesielt med den? Han er veldig snill og veldig leken. Ja, og den leken den er du med på, men du må jo, det er du som liksom er sjefen som sitter bak. Det er du som må bestemme. Ja. Og da lystrer ponyen din. Da hører ponyen på deg. Ja. Det er bra. Du, hvor gammel er du nå? 10. 10 år, ja. Du har vært med en stund nå, du. Ja. Skal du bli kusk når du blir eldre, eller? På store hester? Ja. Du har en bestefar som har vært utrolig god. Han hadde jo Norges beste hest her. Han er fra Trøndelag, Borkerigel. Har du blitt fortalt det, du? Vet ikke. Den var best i Norge, altså. Tenk om du kan gjøre det samme som han, da. Så finner du Norges beste hest etter hvert, du også. Men nå tror jeg dere må få kjøpt dere masse sjokolade og brus og potetgull og alt som finnes med to seire på stallen i dag. Så nå må mamma og pappa bare kjøpe inn en haug av godteri. Ja. Du er enig? Ja. Gratulerer med flott styring, ja. Tusen takk. Emla Weber. Ja, da gir vi en stor applaus til Emla Weber med Fairy Tales svarte under, vinner av Ramlos antaksløp i det sjette løpet. Og her kommer også Remi. Vi klapper for Remi. Han har kjørt et veldig godt løp. Veldig bra, Remi. Angel Freedom har fått Rosette.